var det kveld igjen. Jeg har dusjet og sminket meg. Så skal jeg kledde meg etterpå. Vi skal av gårde på en restaurant som heter... Texas Rose Yellow et eller annet. Noe sånt. Eller motsatt vei. I hvert fall, de selger syke sånne spare ups der. Du er sånn så tjukke. Ja. Sånn en meter lang og bla bla bla. Så ja, vi skal der. Men jeg tenkte først, så skal jeg vise dere hva jeg har kjøpt på Primark. Vi skal jo bli der senere enn i morgen. Så gjerne jeg kjøper litt mer enn i morgen. Men jeg tenker, da kan jeg vise dere når jeg kommer hjem. For nå er det bare to dager til jeg skal ta hjem. Så ja. Men jeg starter med første posten her på Primark. Jeg har da kjøpt, altså mye av det har jeg allerede begynt å bruke, bare sånn du vet det. Men jeg har kjøpt en treningst-skjorte. Den ser sånn ut. I oransje. Han ser faktisk mye mer neon ut her enn han er i virkeligheten. Men i hvert fall, den digger jeg. Jeg har gått med meg litt mye, så jeg vurderer om jeg skal kjøpe en eller to til i andre farger. Og så har jeg kjøpt en vannflaske. Den ser sånn ut. Den har jeg ikke brukt enda, men jeg gleder meg til å bruke den til å få den inn i det nye huset, eller det rekkehuset når vi flytter. For nå er det ikke lenge til å flytte heller. Og så har jeg kjøpt litt sports-BH-er. Kjøpt faktisk en del. Jeg har på meg en her og en hvide. Og her har jeg kjøpt en blå og en lilla, og så skal det være en rosa med denne devask. Så er det sånn sett med tre. Samme har jeg gjort med, skal vi se, disse. Oi, disse er også samme greiene, bare i tre forskjellige hvitfarger. Eller, altså, de er forskjellige, noen er ute, noen er helt glatte. Så er det en til vask, for jeg har begynt å bruke det. Og så har jeg kjøpt en til vannflaske. Det er mer til sånn trening eller jobb, med sånn en tut. Den gleder jeg meg til å bruke. Det var egentlig den. Den er sånn. Himmelen den der. Jeg har også... Det er ikke noe jeg trenger på. Nei. Og så har jeg vært på Primark og kjøpt kjole. Den har jeg også begynt å bruke. Jeg kjøpte faktisk to kjoler. To egentlig like, bare forskjellig farge. Hvis vi kan se det. Og de ser... Sånn ut, altså det er sånne litt sånn puffy armer, sånn. Det er litt vanskelig å vise, siden det, som dere ser han. Ja, han er litt sånn, spraglet, eller vet ikke hva jeg skal kalle det. I hvert fall, veldig deilig å ha på, sykt fin også. Og så har jeg kjøpt en nesten like, i gul, så da kan dere se litt mer hvordan den svarte egentlig var, for den svarte er helt like, bare den er svart. Så er de veldig deilige på ærmene. Den ser altså sånn ut. Du ser, og så er det sånn ærmer. Og sånn cirka sånn knehøyde, eller knelengde, så det heter. Så de er veldig kjekke. Så har jeg... Oi. Det er ikke på Primark, det er på Marvels. Så har jeg kjøpt en hårbørste, rosa. Og så har jeg kjøpt sånne sminkefjernere og sånne ting. Det er en slags sånn rens, facial cleansing, med sånn agurk. Veldig gode å kjøle med, spesielt når jeg er litt varme på grunn av sola. Det er sånn tobakk. Så har jeg kjøpt duftlys, duftlys til meg flytter. Jeg tenker å ha et på badet og et på kjøkkenet. Det er da vanilje, cedarwood and vanilje, og det lukter skamgodt. Så jeg tenker egentlig at det er det som er litt greit med å vise dere nå, at jeg har jo to kofferter med meg, jeg hadde en inni den andre enn resten her. Så nå kan jeg liksom pakke den ene, og så, ja, for at jeg skal sende den ene kofferten med pappa, og så skal jeg ha med den ene selv. Så det er pose nummer to, så er det en pose nummer... Og der har jeg da kjøpt, skal vi se, jeg har kjøpt BH i tre forskjellige sorter, eller farger,
Skal jeg se det? Det har jeg... Får jo sånne kleshengere med når du handler på Primark. Og det hekter seg ikke fast i alt. Sånn. Ja. Så er det 3T her. Og så har jeg faktisk kjøpt meg et munnbind. Det har jeg tatt i bruk. Med en A på. Så sånn ut. Digger det. Bruker det. Det er sånn så du kan ha filter i, og så vasker det, og så, ja. Veldig greit. Så det var den. Den betalte jeg faktisk for 2 euro bare for. Så har jeg kjøpt sokker. Det kjøper jeg alltid. Det er alltid greit. Og så har jeg kjøpt en Adidas, eller bare kjøpt meg, en Adidas munnbind, så det er sånn. Det er ikke fra Primark, det er kjøpt på en sånn sportsbutikk. Så har jeg kjøpt en til børste med sånn rullegreier. Til hvis jeg skal ha litt mer volym. Så har jeg kjøpt solbriller. Altså litt funny, fordi disse fikk jeg ikke prøvd skikkelig, fordi jeg gikk munnbind. For du må gå munnbind hver gang du er inne. Så jeg fikk liksom ikke prøvd de skikkelig, fordi at det ser så lunig ut å gå med munnbind og så ha solbriller på. Så det ble sånn halotta prøving. Så jeg prøver faktisk første gang nå. Jeg tror bare jeg tar av dette her. De likte jeg. Jeg elsker jo store solbriller. Det er det beste jeg vet. Altså, jeg passer bare ikke små solbriller, så det må være store. Og så har jeg kjøpt et par truser. Altså, det var jo nesten usolgt med truser, så det ble ikke så mye. Det ble et par. Mer strømper. Og så skal vi se. En mer truser. Ja, det var veldig enig med de her truser. Og så kommer det som alle sikkert vet jeg har kjøpt. Selvfølgelig negler. Jeg elsker negler. Og det er sånn nye farger. Love it. Da kjøpte jeg de. Det er sånn rosa med glitter greier på. Skal vi klare å se de? Der nå. Sånn. Og så kjøpte jeg noen French. Med sånn hvit tipp. Så kjøpte jeg noen med litt akvert. Med sånn glitter og perler. Eller... steiner på. Så kjøpte jeg noen som var sånn matte French med ombre. Kjøpte jeg disse gule. Så kjøpte jeg disse ombre-neglene. Fra sånn rosa til litt nude. What? De visste ikke at jeg hadde tatt engang, så de må ha havnet ned i feil. Faktisk sant, men de var fine. Det var mustard. De har sikkert vært bag når jeg har tatt. Jeg har tatt ut mange, men de var faktisk sykt fine. Så de likte jeg. Og så har jeg kjøpt de gule som jeg har på meg, som dere ser. Ja, og så er det masse mer. Skal vi se. Og så har jeg kjøpt marble. Media, eller sånn stjeiner, eller sånn diamanter på. Så der. Mer French. French. Mer av de. Mer av de rosa med glitter. Mer av de. Mer av de marble, og så er det andre gule. De, altså jeg har kjøpt vanvittig mye negler. De har jeg heller ikke vist dere. Så jeg har kjøpt French Glossy. De ser sånn ut, de er litt kortere. Så er det matte Glossy. Og så, jeg gleder meg så sykt å prøve de, for de ser så fine ut. Men jeg håper de er like fine som de ser ut. Dere ser det forskjell på pris på de også, så disse koster 3 euro, disse koster 2, de vanlige koster 1,50, sånn som de gule. Så er det 2, 3, 1,50, ja, litt forskjellig. Skal vi se, 80 og gleder meg sykt å prøve. Ja, så det ble vanvittig mye med negler, som dere er sikkert vanlig med å gjøre. For det er jo hver gang at jeg kjøper et par. Så ja. Så det er egentlig det jeg har kjøpt på Primark. Så kan jeg vise dere hva jeg har kjøpt sånn ellers utenom. Jeg var på en sånn skobutikk som heter Maika, et eller annet.
handlet av Birkenstock der for mange år siden. De har liksom alt av vanlige, virkelige varer, skal jeg si. Akkurat som DNA-butikk i Norge. Og der kjøpte jeg sånne Nike. Hva som vi kaller det? Flip-flopper? Nike flip-flopper? I rosa. De digger jeg, de har begynt å bruke, som du ser. Og så var jeg på en Intersport og kjøpte nye Nike-sko, og de ser digger. De ser så fine ut, og så er de så deilige å ha på. Jeg gleder meg masse til å begynne å bruke de. Og så har jeg vært på en sånn Kina-butikk, som det heter. Og så kjøpte en Balmax. Lyd. Og så kjøpte en pinsett. Pinsetten er faktisk ikke if, jeg har tatt den ut. Og så har jeg kjøpt en liten kabelikulas, en sånn headband. For han tar alltid mitt, og så ser jeg nesten han ut. Nå fant jeg et i blått. Og så siden vi ikke har lovt med plastikk hjemme, så kjøpte jeg plastiksugere. Fordi jeg savner sugere. Altså, jeg er drittlig, og de pakker inn her. Altså, de er jo ødelagte før du har drukket opp drikk og de. Så kjøpte jeg 150 i plastikk. Og så kjøpte jeg sånn en liten sånn souvenir til døra, siden meg og Niklas sparer. På sånn plass som har vært og sånn. Og det begynte vi med når vi var i Riga. Da ble vi enig om vi skulle begynne å spare på sånn. Så da har jeg kjøpt en sånn en. Lyst til å ta vire på, eller ta vire. Eller, whatever. Sånn kjøleskapsmagnet. Så jeg skal se faktisk om jeg gjerne kjøper en fra Guardemar eller Royal Sog. Og så har jeg kjøpt en lege til kartene. En sånn med pinne. Det er alltid gøy. Og så har jeg kjøpt, i dag var jeg på markedet, så jeg har kjøpt en sånn sjal, eller sånn strandteppe på en måte, i rosa. Altså, dette er så stort at det går ikke an å vise dere uansett om jeg reiser meg opp. Men det er i hvert fall et svært sånn et teppe som du liker på stranda med, og har håndklunnet i rosa, og ja. Så det er vel egentlig det jeg har kjøpt, tror jeg. Jeg har kjøpt ganske mye. Så dere ser jo at det meste jeg kjøper er som regel på Primark-reisene her, for jeg elsker Primark. Så jeg håper jeg finner gjerne litt mer i morgen, men det som er at det skal være varmt, for du går munnbind hele veien, og så er det mye folk, så da blir det veldig fort at du bare ikke gidder å prøve eller se eller noe sånt. Så jeg håper at nå i morgen så skal vi reise tidligere, for nå har vi vært så sent de andre gangene. Så nå skal vi tidlig til morgen, sånn at jeg får god tid. Så ja, så vi snakkes, ha det!